Ved å bruke faste poster har du muligheten for å redusere tiden du bruker på hver lunsjkjøring betraktelig. Legger du inn en fast post, gjentar han seg hver måned, og du trenger da bare i lunsjkjøringen å kontrollere at den faste posten er riktig og gjelder for inneværende måned, og eventuelt legge til dersom det skulle være noe spesielt den måneden. For å finne faste poster velger du lønn i menyen, deretter ansatte. Så klikker du inn på den enkelte ansatte du skal legge inn en fast post på, og så klikker du på faste poster. Når du da kommer inn i dette bildet her, registrerer du de faste postene du har. For eksempel er det jo vanlig da å legge inn de med månedslønn. Her kan vi jo tenke oss at den ansatte fikk 25 000 hver måned. Og så har du muligheten til å legge inn både prosjekt og avdeling der det er aktuelt. Det er også lurt å legge inn elektronisk kommunikasjon dersom arbeidsgiver betaler telefon til den enkelte. Så er det et fast beløp som skal innrapporteres hver måned. Velger du den funksjonen her, kommer han da opp med riktig beløp som skal innrapporteres. Og utover det så er det bare å legge inn de faste trekker som hver ansatte har hver måned.